Dette heftet inneholder øvelsene fra førerprøven. Nå skal vi se litt nærmere på hvordan du kan gjøre disse øvelsene på et lukket område. Oppgave 1. Krypkjøring og balanse. Motorcykelen skal stå på parkeringsstøtte. Ta av parkeringsstøtten og trill motorcykelen ved å gå ved siden. Stans med forhjulet ved punktet merket stans. Start motor og kjør i gangfart. Blikket er viktig. Husk å se langt fram. Stans med forhjulet ved punktet merket stans. Oppgave 2. Svingteknikk. Kjøres som venstre kurve i andre eller tredje gir. Kjør i rett linje inn mot første port i minst 30 km i timen. Jevn eller økende fart gjennom kurven. Plassering i kurven skal være jevn, med lik avstand til kjeglene. Oppgave 3. Effektiv bremsing. Bremsing fra minst 50 km i timen til stans. Bremsingen skal være tilnærmet optimal ut ifra tilgjengelig veigrep. Vær klar til igangsetting umiddelbart etter stans. Oppgave 4. Unnastyring. Hold minst 50 km i timen. Sving til venstre etter kjeglene i port A. Kjør forbi hindring og tilbake i samme spor i port B. Gjennomføres uten bruk av bremser eller vesentlig reduksjon av fart. Fartsreduksjon med brems skal ikke gjøres før port B er passert. Oppgave 5. Bremsing i sving. Kjøres som venstrekurve i andre eller tredje gir. Kjør i rett linje inn mot første port i minst 30 km i timen. Start bremsing når kjeglen midt i kurven er passert. Brems bestemt til stans innenfor bremsområdet. Jevn eller økende fart fram til bremsområdet. Følg kurven og stans med god balanse. Klar til igangsetting umiddelbart etter stans.